Selvhjelp på Telenor.no. Kan du løse problemet selv? Ofte er det både enklest og raskest å finne den hjelpen du trenger på hjemmesidene våre. På Telenor.no kundeservice finner du enkle videoer og løsninger på de vanligste problemene våre kunder opplever med hjemmenettverket sitt. Her finner du blant annet informasjon om ruteren din og sikkerhet på nett, og du kan logge deg inn på mine sider. Her kan du gjøre nødvendige sikkerhetsinnstillinger og endringer, til og med bestille ny ruter om du trenger det.